Når dere har lært det her i løpet av dagen, når dere vet hvordan dere gjør det her, så kan dere begynne å tenke, oi, det her funker jo faktisk. Hva skjer nå? Enn hvis dere repeterer det her 20 ganger til? Enn hvis dere lærer med 100 andre metoder å gjøre det samme på? Da begynner det å bli ganske kult. Da begynner det å bli ganske trygg i hverdagen. Da begynner det å kunne